dag. Ja, de sier de kaller dette vår. Og mars er jo sånn. Ja. Den mest snørike måneden vi har. Er det? Ja, det er det. Oi. Mm. Ja. Ja, men jeg tror det stemmer. Og det ser sånn ut. Etterpå så kommer april, og april er lunefull. Ja, men det kommer ikke så mye snø i april. Det er bare sånn, det blir sånn kaldt og luffent. Ja, det er bare at liksom vinteren ikke vil gi helt slipp. Mm. Det som veldig gøy, den filmen vi la ut. Ja, mener du den traileren? Ja. Vi, mm, for den det mange som har sett. Utrolig mange som har sett den. Ja. Det kjempegøy. Så vi har jo egentlig oppdaget at det veldig mange ute på sosiale medier. Mm. Vi har liksom laget oss noen kanaler vi har. Jeg elsker jo sosiale medier. Ja. Men har vært stort sett brukere av de. Ja. Og ikke en som lager liksom innhold. Så nå det litt moro å sitte på andre siden da. Så vi har Facebook-siden vår. Mhm. Og vi har hjemmesiden. Og vi har Instagram. Ja. Og vi har YouTube. Ja. Og vi har katte. Og vi har en katte som hopper litt rundt omkring her, hvis det kommer noen rare lyder. Sånn er det. Vi har en katt som veldig glad i den palma bak her. Palma her. Så hun vil gjerne. Kom da. Se her. Kan du få være med? Nei, jeg er ikke alltid så glad for å bli løftet, i motsetning til sin bror, som trodde hvis jeg sender ut noen sånne klør. Nei, men vi har en hjemmeside. Mm. Og den heter hagespiren.no, så den veldig lett å finne. Og der har vi alle episodene våre. Veldig enkle, for da er det bare å trykke på. Ja, mm. Så hvis det noen som har en mor, for eksempel, eller en gammel tante som synes det veldig skummelt med noe som heter Spotify, eller i... Hva heter det? Jeg vet ikke hva det heter. Vi har Apple, vet du. Vi noen der Android-dami. Ja, sånne Apple-produkter. Så går det an å bare gå inn på hjemmesiden vår, og trykke på linken, og så kommer det liksom ut av telefonen eller PC-en med en gang. Det veldig lett. Veldig lett. Og så setter vi jo veldig pris på hvis folk kunne dele den hjemmesiden. Det hadde vært veldig fint. De som likte episodene våre. Det begynner å bli ganske mange som liker episodene våre. Ja, det er det. Ja. Hagelag er vi veldig glad i. Vi veldig glad i hagelag. Og det så mye fordeler med å være med i et hagelag. Mm. Da får man et sosialt fellesskap. Og... Det var der vi traff hverandre. Ja. Ja, hadde ikke vært noen podcast her hvis ikke vi hadde vært i hagelaget begge to. Nei. Årets hagelag i fjor. Ja, veldig gøy. Kjempegøy. Det var gøy. Hagefolk er stort sett veldig greie folk. De er det. Ja. Liker å dele ja. Med tenk hverandre. Tenk at hvis du flyttet til et nytt sted, det var det jeg gjorde, flyttet til et nytt sted her, og da meldte jeg meg inn i hagelaget, og vipps, så hadde jeg veldig mange nye veninner. Mm. Og så hvis man melder seg inn i hagelaget, altså da melder man seg inn i det norske hageselskapet, mm. og så er man automatisk medlem av lokallaget sitt, mm. da får man jo norsk hagetiden da. Mm. Et blad. Ja, og den er veldig fin. Ja. Ja. Veldig mye informasjon, god informasjon. Mm. Man tenker at det der veldig dyrt. Ikke sant, å melde seg inn? Ja. Ja. Men, jeg helt avhengig av det. Altså, jeg har jo ikke fått gjort det nå med korona da. Hagemessa på Lillestrøm. Vi har aldri vært der. Nei, men det... Åh, skal vi dra dit? Ja! Ja! Jeg vet ikke om de vil klare å ha åpent i år heller da, på grunn av covid. Nei, men ett år holder de åpent. Jeg vet ikke om de klarer å lage en utendørsversjon, jeg vet ikke. Ja. Men, når det åpner, da må vi dit. Da må vi dit. Det er så, da tar vi med oss det er så bra inspirasjon og så mye mulighet for å kjøpe med seg masse fin planter, masse stasj. Og vi må ha varebil. Masse du tror du skal ha. Drives mitt. Ja. Ja, kommer derfra. Okay. Så halv pris på hagemessa når du er medlem her. Oh! Da har du spart inn veldig mye allerede. Ja, ja. Vi hadde jo kommet og dratt dit uansett. Vi kommer hjem med penger. Ja. Det skulle godt la seg gjøre. Men det hjelper på. Og hvis man da tenker med at det er medlem av lokallaget sitt, med alle fordelene det er, altså, vårt
lokaldag. Vi kan få 10% rabatt på enkelte butikker. Det er ikke sikkert noen kan i andre steder, men Gjøvik innkjøpslag er veldig grei med oss. Så man sparer penger andre steder, da. Man gjør det. Det er bare pus. Er det noen som vil ha oppmerksomhet der? Ja. Vi er ikke sponset av Hagelaget. Det må vi få fram. Vi er bare så veldig fornøyde med Hagelaget. Ja, for like veldig godt visjonen deres, om å skape grønn glede til alle, på en måte. Ja. Det, og det ivrer jo vi for, da. Ja, at folk skal på en måte ha lavterskel for å... Vi ønsker at flere skal oppdage hvor kortreist og deilig det er å... være ute om du bare har en liten balkong og få noe til å gro det er oppnåelig for alle du trenger ikke å ha en hage du, for å være med i et hagelag du kan ha en balkong og plante jordbærne i en kasse på utsida men det er noe med den gleden der som vi tenker at vi har veldig lyst til å spre og som vi også synes at det norske hageselskap bidrar veldig godt med ja det gjør det så er det noen det er hyggelig å støtte, så er det hageselskapet. Ja, selvfølgelig. Og hvis vi kan være til inspirasjon, så er det ingenting vi vil mer enn det. Nei, det er jo hele målet vårt. Ja. Så vi må bare være veldig tålmodige og vente på at våren skal komme, Lise. Ja, den. Den kom, og så gikk han igjen. Ja. Så akkurat nå så har jeg bare vår i kjelleren og... Også i koppen? Vi har litt vår i koppen. Ja, det er basilikum faktisk. Er det det? Ja. Jeg trodde det var sånn mynte. Nei, smak. Det er basilikum. Ja. Basilikum i te er også veldig deilig, skjønner du. Mm. Akkurat nå drikker vi vann, da. Men det er fordi vi er så varme. Akkurat. Basilikum. Du har mye rart. God var nå. Ikke sant? Du kan få med deg. Jeg har tatt stiklingen. God må dårlig om det. Du kunne vende på at det var mynt. Hva var det jeg skulle si? Håper du vil være med inn i hagespyrens univers, så skal du se på kameraet. Der, det er til høyre. Håper du vil være med inn i hagespyrens univers. Og hvis du vil ta med deg noen flere, så er det ingenting som er koseligere enn det. Tusen takk.